tak i, jeg ser noe der! Det faktisk noe der oppe. Men hvordan skal vi komme oss opp dit og hente det? Jeg har den! Vær forsiktig! Hvordan kom han seg opp dit? Han kan være kjapp som en mus, den gutten. Det der var meningen, altså. Jeg holder ikke ut lenger. Benjamin, nei! Jeg kan ikke tro at du gjør dette. Hvordan våger du snike deg rundt om natta og stjele ting? Du, vi har ikke tid til dette. Onkelen og tante er mer i trøbbel. Hysj! Benjamin, du må ikke gjøre ham sint. Da må vi hjelpe dem. Lei av den vallen. Skråget kommer ikke til å tåle dette mye lenger. Gjør klar harpunen. Lommepissen. Vi må avlede oppmerksomheten deres. Benjamin, Benjamin,